Carl Reverud. Ja, jeg er det. Du tror tydeligvis at du er en liten smarting, du. Ja, jeg er det. Ja, nå var vi med, ja. Ja, jeg er det. Dette har du skrevet. Se her. Ja, jeg er det. Her kommer det bare. 200.000 billig greier. 50 000 er mange penger, det. Det skal betales tilbake også. Ja, for nå er det vel sikkert.